그는 고개를 내밀어요. 모니카, 모니카. Dette er nok en av de første plassene som ryker. Det er rimelig sikker. Det er mange kilometer med få husstander. Bra jobba. Det är bra. Så bara en post idag. Vem som ska få den då? Du bursdag, då är det väldigt klart vem som ska få den. Varsågod. Klarar du att bära den in? Ja, det är flott. Postbudet på plats. Nu ska jag alltså ta ett bilde så jag ska ha med mig till som är min lokala konkurrens dagens Røldal special. Som hele Røldal på nettet og på Facebook og tipper på hva jeg er for noe. Det tror jeg ble et bra motiv. Ja, den sparer vi på, kjenner jeg. Jeg har bestemt meg for dagens motiv nemlig, så det blir ikke den der. For jeg har jo en bank av motiv selvfølgelig. Folkerepublikken Donetsk sier at avstemningen skal holdes på søndag, slik det er planlagt.
Det var igår president Vladimir Putin bad separatisterna i Östukraina om att utsätta folkavstämningen in till vidare. Skandinavisk drevet, og dels har den en arv spesielt i nyere tid som knyttes til Storbritannia. Og denne mellomposisjonen gjør jo at man på et vis ligger litt for seg selv og dyrker sin egenart, men samtidig så liten at man kan ikke bare være seg selv. Man må på en måte trekke linjer til noe som større og utenfor en selv. God dag, god dag. Nå snakket vi nett med ei oppi her nå, hun Rui. Hun sa hun var så fornøyd. I år hadde det endelig vært vår i Røldal. Ja, det er deilig. Men du flytter bilen så du får plass til eller tid til en kaffekopp. Det blir ikke så gammel at jeg drikker kaffe, vet du. Det... Ja. Men snøen forsvinner, det kan jeg bare si. Og det er herligt. Men jeg ser ikke Saudaveien. Ja, ja. Jeg synes det er litt vårlig og sommerlig når jeg kan ta en tur til Sauda. Ja, gjør du det? Ja, jeg gjør det. Åja. Kun kjørte ved Saudafjellet en gang, og det var med taxi, og da hadde jeg med meg noen som bare skulle sitte på puben og drikke øl hele kvelden. Det var nok en fornøyelse. Jeg måtte sitte og vente på de i Sauda hele kvelden og ta de med meg hjem igjen. Oi, oi. Så satt vi på den her brune puben og satt der hele kvelden. Nei, jeg tror vi tutler oss ut i det fina været. Det er ikke du vil ha kaffe, så. Nei, men hadde du sjansen? Jeg tar ikke meg dit og sånt. Ja, ja. Nei, da sier du. Da tror jeg det er nok for denne gang. Ja, det er ikke du vil. Ha det bra. Ha det. Ja. Se her nå, skal vi... Dagens bilde. En enkel en? Ja. Nei, jeg kan bare... Ja, og se på muren. Nå får ikke du flere tips. Hvis jeg sier at det er midt i tjukkeste bygda. Gammelheimen. Mhm. Inngangspartiet til tjukkeheimen. Stemmer. Snakkes da. Jeg merker jo det at det presset blir jo på at du skal gjøre mindre og mindre av den slags. Du skal være mer og mer effektiv selvfølgelig. Og det, skal du kutte tidsbruken, så må du kutte der det er mulig å kutte. Jeg kan ikke levere brevene mine særlig fortere enn det jeg gjør. Og da er det kundekontakten det minker på da. Det er klart at til slutt så innhenter jo effektiviseringsspøkelse alle. En ting er tilbudet til folk, men en ting er arbeidsplassene våre også. Ja, det ligger nå i alle fall. Sikkert meldingen om den der ligger der, og det ligger i alle fall ukeblad. Jeg var oppe med et ukeblad i dag. Jeg vet ikke hva firma dette er, om det er noen som får post hver dag, eller... Ja. Nei, men jeg skal se om jeg treffer Torleif, så kan jeg høre med han. Vi nesten svarer på alle spørsmålene. Nei, men det er godt nok det. Jeg tar turen ned i favorittdalen min her da. Hvor er det nå? Favorittdalen, så er du ferdig i favorittbygda. Ja, det går fra godbygda til goddalen. Det er nede å se om grisebonden er noe liv i han i dag også. Han er midt i lamminga nå, så nå, han er midt i lamminga nå, så nå er det snakkast. Ja. Ha det.
Ole! Ikke trø på lammen min, Astrid. Ole! Du litt fisk. Ja. Ja, ja. Jeg prøvde alt jeg kunne å ikke dra med meg alt støv inn her til deg da. Det er så galt nå. Jeg forsvinner igjen i morgen. Skal det regne inn i morgen? Ja. Det er ikke noe tull her med regnvær nå. Full oppstandelse i Røldal nå. Hva da? Enda et EU-direktiv å protestere mot. Men nå er det tannlegen nå. Nei, faen. Har ikke du hørt det? Jeg har ikke fått det med meg. Vi snakket om det på nyheten. Ja, det var et eller annet med at det skulle bli dyr. Jeg trodde det kom til å bli dyr her i distriktet. Ja, ja, ja. Det er det nye nå. Mm-hmm. Så nå har vi funnet ut at alle må bare flytte til Oslo. Det er den eneste muligheten vi har. Jo, jo. Jeg skal ikke flytte til Oslo nå. Vi må ikke rekne med meg på å flytte fot. Men du vet. Jeg er politiker. Men nå skal jeg bli politiker, så da vet du hvem vi skal stemme på. Ja, jeg vet. Først skal jeg bli politiker selv, jeg. Ja, kanskje det, ja. Meg og deg i kommunestyret, det hadde vært fint. Ja. Jeg ser det for meg, ser det lett for meg, jeg. Med meg og deg i kommunestyret. Nå blir ikke det mye fred å få for det der nede. Nei, bare det. Mye arbeid også, det er bare det. Han bor der ikke bare på trass. Han bor der fordi han mener det er mulig å drive og leve der. At det blir langt å reise for å handle, det er et valg han gjør selvfølgelig. Men han velger ikke å ikke få post hver dag. Da er det samfunnet som velger det vekk for han.